Vi setter mer pris på å ha et fjes, et navn. Altså, vi trenger folk som lokale. Nå har vi et leasingprosjekt på gang som vi håper kan være veldig bra både for kunden og for banken. Vi blir i så fall første bedrift i Norge som får på plass noe sånt. Det vil gjøre at mange flere kunder tar seg råd til å komme seg ut på sykkelen. Og det er et vinn-vinn både miljømessig og for samfunnet.